livet, sa jeg. Men jeg var jo ikke det. Jeg var lei av mangel på liv. Det å få i livet sitt i Jesus Kristus ved Golgata kors. Det er som å komme hjem. Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg. Når